Velkommen. Vi skal i denne filmen studere et HTML-element som kalles for Canvas. Og så skal vi se på hvordan vi kan bruke JavaScript for å tegne på dette. Canvas-elementet er ganske nytt og kan på mange måter minne om en div. Men det har noen andre egenskaper, og vi kan tenke på det som et lerret som vi kan tegne på. Når vi lager Canvas-elementet, så gjør vi det ved å bruke Canvas-taggen. Og så kan vi, på samme måte som alle andre HTML-tagger, vi kan gi den en ID. Min Canvas, på denne måten her. Vi kan gi det en bredde. Skal vi se, vi kan gi den bredden 400 piksler, og så kan vi gi den høyden 300 piksler. Så det vi gjør nå er å bestemme målet på dette lerretet som vi etter hvert skal tegne på. For å se hvor dette lerretet havner, så kan vi gi det litt grann utseende. Vi kan si at vi ønsker å ha en ramme rundt det med CSS-kommandoen border. Og den skal da være 1 piksel tykk, den skal være heltrokken, og den skal ha fargen, ja, vi kan gi den fargen blå da, denne rammen. Hvis vi lager nå, så ser vi at vi har definert et canvas-element, og så har vi brukt noen attributter for å si noe om hvordan det skal fremstå. Hvis vi nå ser på nettsida, så ser vi at vi har en blå ramme rundt vårt canvas-element. Og på mange måter så kan jo dette minne om en div, men det har som sagt litt andre egenskaper. Det første vi kan nevne her er at hvis vi skal fortelle hvor i canvasen vi skal tegne, altså hvis vi skal plassere et punkt et eller annet sted i den canvasen her, så er øverst i venstre hjørne er det som kalles for, som vi kjenner fra matematikken, som origo. Dette er nullpunktet. Her er både x og y-verdi 0. Og så er det slik at økende x-verdi, det forteller oss hvor langt bortover mot høyre vi skal gå. Så er det da litt spesielt at økende y-verdi, det er da hvor langt ned man skal bevege seg. Så den måten å orientere seg i canvasen, den er litt viktig å være klar over. Så når vi angir en x-verdi bortover, så betyr det at man går bortover langs x-aksen, og så går man nedover langs y-aksen. La oss nå først lage en knapp som kjører en funksjon når vi trykker på den. Og da kan vi lage en knapp som har verdien tegn, altså det står tegn på den. Og når noen trykker på den, da skal funksjonen tegn kjøres. Og den ligger da i filen som heter script.js. Slik. Da kan vi gå inn i script.js, og så lager vi funksjonen tegn. Og det vi skal gjøre nå, det er å se hvordan vi kan bruke JavaScript til å tegne på Canvas-elementet. Og for å få til det, så må vi gjøre et par ting først. Det første vi må gjøre er å gjøre det som kalles en initiering. Det er rett og slett en klargjøring av Canvas-elementet. Og måten man gjør det på, det er kanskje ikke så intuitivt, men man må først hente inn canvas-elementet inn i en variabel. Så nå henter jeg inn canvas-elementet med id-en min canvas inn i variabelen c. Da minner jeg meg at det er jo dette her. Så da ga jeg en id-en min canvas. Nå ligger hele dette elementet inn i variabelen c, og jeg kan jobbe med det videre derfra. Så lager jeg en ny variabel som kalles for ctx. Man kan egentlig kalle de
hva man vil, men det er veldig vanlig å bruke C og CTX. CTX står for kontekst. Det man gjør her er å definere hva slags type lerret man skal, eller hvordan man skal tegne. Og det man sier her er rett og slett at det skal være en todimensjonal tegning. Det betyr at man tegner på noe som ligner på et flatt papir. Det betyr også at det senere kanskje kommer mulighet til at man kan lage tredimensjonale tegninger. Ok, og det var egentlig det. Da kan vi sette i gang med å tegne. Og måten man tegner på er å bruke egne kommandoer som fungerer da på Canvas. Vi kan bestemme oss for en farge vi skal tegne med. Og måten vi gjør det på, det er å bruke kommandoen CTX. Den kjenner vi igjen herfra. Og så henger vi på hva vi ønsker å gjøre. For eksempel kommandoen fill style. Her vil vi kunne angi hvilken farge vi skal ha på det vi skal tegne med. Ja, da kan vi ta grønn for eksempel. Nå betyr det at hver gang vi fyller en figur, for eksempel et rektangel som vi skal tegne nå straks, så vil den få den fargen her sånn. Så skal vi tegne et rektangel. Og for å forstå hvordan den kommandoen fungerer, skal vi se litt nærmere på den. Vi skal bruke en kommando som heter CTX fill rect. Og det betyr rett og slett at vi skal tegne et fylt rektangel. Men den trenger noen parameter. Og de parameterne, det er startposisjon med x og y-koordinater i canvasen. Så 0, 0, 0 her sånn, det vil være øverst til venstre hjørne. Og så trenger den en bredde i antall piksler. Og den trenger en høyde i antall piksler. Og det er egentlig kommandoen vi skal bruke. Så da skriver vi det, CTX. Fill rect, så kan vi da tegne et rektangel som begynner 10 fra kanten, langs 10 fra venstre kanten, og så kan den begynne 20 fra, ned fra toppen, og så skal den være 50 brei, og så skal den være 100 høy, men da må man tenke på høy som nedover. Da lager jeg, og så kan vi jo se hvordan det her ser ut. Der ser vi knappen vår har kommet, og hvis jeg da tegner, da ser vi har vårt rektangel her sånn. Kan jeg jo endre litt på koden. Jeg kan gjøre det litt tynnere. Jeg kan gjøre den bare 10 brei, for eksempel. Så kan jeg jo endre fargen til rød. Og så kan jeg starte helt oppe ved kanten slik. Da gir jeg y lik 0, da betyr at startpunktet er helt oppe på toppen. Så her kan man endre parametrene og prøve seg litt fram selv. Der ser vi for et langt, tynt rektangel. Det var vår første introduksjon til Canvas-elementet, så skal vi se videre på hvordan vi kan bruke dette til å tegne blant annet søylediagrammer.